Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, Bitna Nordvind. Og i dag, folkens, så er det onsdag. Vi er tilbake på zoen. Og ja, folkens, vi har fri i morgen. Vi har fri på fredagen, vi har fri på lørdagen, og vi er på fri på søndagen. Det vil si lang helg, og det er bare... det er bare herlig. Yes, tilbake med zoen, vi er det. Vi er tilbake her nå, skal se, jeg skal ta og ta ut den her sommen her. Så skal jeg ta og legge meg og søv i senga her. Jeg skal ta og søve det, så venter vi på en ny dag. Men yes, det er en ting som har plaget meg. Det er en ting som har plaget meg, som jeg har gått og tenkt på ettersett i hele dag. Siden i dag tidlig, jeg våkna klokka 6, jeg satt meg ned, redigerte drønne på dagens video, eller den som blir, den som kom ut i går da, den redigerte jeg rundt i 60, ja, på morgenen. Så liksom kom ut i skoletida. Men jeg satt det når jeg var på zonen her etterhvert. Og så satt jeg og tenkte på det huset her. For hva er det egentlig jeg ønsker og vil tenke deg? Selvfølgelig, jeg elsker huset her. Jeg synes det er et kjempekult hus. Jeg gleder meg til jeg får inn detaljer her. Jeg gleder meg til jeg får mer på taket. Det ser ut som at det bare er helt plain. At det bare går liksom langt nedover hele pakken. Her skal jeg ta oss og lage vei. For her går det ut en dal. Jeg kan ta oss og vise dere kjapt her for dere som ikke vet det. Eller som dere har vært der før eller skjedd meg gjort det. I alle fall det går en vei ut her. Og her ønsker jeg da å ha en litt vei. Kanskje åpne litt mer større. Åpne litt mer større her. Skal ta oss og gjøre det. Men i alle fall, jeg ønsker å ha en litt sånn større vei her da. Sånn den går her, så du har lett tilgang på å komme deg inn, og du har lett tilgang til å komme deg ut av den her Nordavinddalen, eller hva det er. Jeg har ikke satt det til et helt enkelt navn, eller et standard navn på det. Men yes, så vi har i alle fall kommet oss, vi har kommet oss langt, vi har det. Vi har laget en vettefarm, vi har det, vi har laget et hus, vi har laget vei, vi har laget litt plass, vi har laget automatisk kufarm, vi har laget en vei, her skal ta oss og lage en brygge, tenker jeg kanskje jeg skal ta og lage brygge i dag, tenker jeg at jeg skal ta oss og gjøre. Men i alle fall, vi har en vei, vi har det, vi har en veldig fin vei faktisk, jeg er veldig fornøyd over veien her. Det skal komme masse ting bortover her. Jeg tenkte å ha noe sånn små hus, kanskje noe sånn små marked, vi får se. Men i alle fall her skal det komme en brygge som skal ta over lagepisoden her, tenkte jeg. Men så har jeg tenkt og vil snakke med dere før jeg starter absolutt alt sammen her, med at jeg tar en liten avgjørelse på hva jeg ønsker å gjøre. For det jeg har lyst til å gjøre er at hele hovedsaken med å ha et stort hus, var at jeg skulle få plass til absolutt alt av mine støff, for jeg kommer til å ha mye. Jeg vil være en person som er mest inn på zonserveren, og jeg vil være den personen som er mest inn på zonserveren, er mest inn på farme, har absolutt alt sammen, alt fra is til ull, til lær, til mat, til livs, til dirt, til gress, til blomster, til absolutt alt det du kan tenke deg. Jeg vil være den største samleren på zonen, jeg vil være det mektigste på ressurser, det vil jeg være. Så da tenkte jeg det at under her har jeg tenkt å lage en diger undergrunnsbase. Jeg ønsker å gjøre det. Jeg vet at det er en ravin her. Jeg tenker at vi skal ta oss og jobbe oss litt fra, eller få ned ravinen. Jeg tenker at vi skal jobbe oss litt innover og utover. Og ditt og datten, jeg må lyse opp hele ravinen. Og det blir liksom, det kommer til å bli stort. Det kommer til å bli mye å gjøre, det kommer til å ta lang tid. Men det her er det jeg ønsker å gjøre. Jeg ønsker å ha plass til masse kister. Jeg ønsker å ha plass til farms, som vetefarm automatisk og faktisk i undergrunn. Jeg ønsker å ha suricanes, gullrøtter, poteter, you name it, reddika, for det er veldig ute i 1.9 nå, tenker jeg meg. Vi må sikkert finne en villager-plass også. Så jeg ønsker å være det mektigste, å ha en svær farm med noe tre og et rom hvor jeg kan lage styrkedikka. Basically, så utrolig masse. Skal jeg ta vekk dere håret her, det har irritert meg. Jeg får bare vindhette, skjønner du, på mikrofonen min, så det er bare... perfect. Men yes, brygge. Nå skulle jeg selvfølgelig gjøre det der. Jeg hadde også en stream på lørdagen som var. Du må ta gjerne og følge meg på Twitch-kanalen min. Twitch.tv, kjørs Nordavind. De hadde en liten stream der på zoen, siden at jeg hadde jobbet fra klokka 2. Nei, jeg jobbet ikke fra... Jo, jeg var fra 2 ute, ja. 2 til 12. Da jobbet jeg i 10 timer, og når jeg kom hjem, så var jeg helt utslitt. Jeg klarte ikke å lage en ny video. Når jeg våkna, så skulle jeg på jobb med eneste gang. Da sovet jeg 10 og dro på jobb. En halvtime etterpå der igjen. Så jobbet jeg til 4, og da tenkte jeg bare, vet du, jeg rekker ikke å legge ut en ny video. Jeg må bare ta og si at, vet du, vi tar og tar en stream. Vi gjør det. Men på den streamen så skjedde det veldig mye interessant. Det gjorde det. Fjumpen, hesten vår, døva. Han døde rett og slett. Det var rett borti her.
Det var en hest som var der. Den ble truffet av et lyn, så kom det plutselig fem hester med fem skeletten som var enchanta bue og enchanta hjelm, så de var ganske kraftige. Jeg prøvde å fighte dem, men de tog dessverre ut fjumpen, og de døva. Det var trist, men vi skal ta og lage større farm med hester, griser, kuer, kyllinger, you name it. Vi skal være det mektigste på zonen. Vi skal gjøre det. Så da tenker jeg at altså, de husene som jeg lager på her nå, de som husene som de har kommet til å lage, de kommer kun vært til å være til pynt og dekor. De kommer egentlig ikke til å være i ganske sånn svært bruk, men de kommer bare til å være for å se litt fin ut, for å se på pass inn i byen. Så jeg tenkte at jeg skal ta og fullføre interiøret. Jeg skal ikke ta og gjøre det. Jeg har allerede begynt på, jeg begynte jo selvfølgelig på streamen med å gjøre det på interiøret, men jeg ønsker ikke å gjøre det nå. Så yes, da skal vi lage brygga. Jeg har ingen anelse på hvordan jeg ønsker å ha brygga. Jeg vet at jeg vil ha med noe sten, det vil jeg ikke. Jeg har ingen anelse, jeg får ta det på feelinga. Jeg tenker at vi skal ta og lage en litt sånn klassisk med oak, med vanlig tre, tenkte jeg. Jeg tenkte at jeg skal ha det så veldig sånn. Jeg tenkte ikke at jeg skulle ha den noe komplisert i det hele tatt. Jeg kan ta med tingene jeg i alle fall skal ha. Craft table kan ta med, det kan ta med. Vanlig, det kan ta med. Ja, ok, da kjører vi på. Vi tar og gjør det. Tenk at det er så åpne her, jeg bør egentlig ikke gjøre det, for da kan det komme mobs her og ta med. Men det går fint. Jeg tar faktisk også å ha en veil som går opp her sånn. Eller sånn, altså den går ikke opp hit, men den liksom kommer til å starte her, og så kommer til å bli sten, og så kommer til å gå opp her. Og her skal det være en vei som går ned i alle fall hit, så det blir litt veimuligheter overalt i byen her. Så det kommer til å bli stort, kommer til å bli kult, jeg gleder meg veldig masse, og ja, jeg har store forhåpninger og store forventninger, som jeg bare ønsker å fullføre, som jeg bare gleder meg å fullføre. Ok. Hvis jeg tar og lager en ganske lang nå, lager en ganske lang, ganske stor. Skal vi se her nå, tenker at jeg kanskje tar og kutter den ned litt bortover her også. Det skal i hvert fall være, skal vi se her nå, nå plasserer jeg utrolig mye feil, det er utrolig irriterende med slabs noen ganger, altså. Slabs er en veldig fin blokk og veldig godt å bruke, men det er noe fantastisk, det er noe herk. For å si det sånn, der, to, tre, vi skal i hvert fall gå en mer ut. Vi skal selvfølgelig gå mer ut igjen, vi skal selvfølgelig gjøre det. Vi skal selvfølgelig ha... skal vi se hvordan ønsker jeg ha den da, hvis jeg tar og gjør sånn her sånn. Tar jeg fortsatt det her. For jeg tenker ikke at den skal være sånn alt for langt ut. For den må ha i alle fall en liten del hvor du kan gå og ha det. Litt som free roaming da, for å si sånn. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Der, sånn. Og så gjør vi det samme som vi gjorde her. Vi startet, var det en blokk jeg gjorde det på? Skal vi se om det var det. Så tenker jeg at vi har her, kan jo være at vi kan gå ned til brygget da. Her vil jeg si at det her sånn er brygget. Nå kom det her veldig på sparket. Jeg er ikke en person som gjør ting på sparket. Det er, nå ser du ikke om jeg gjør noe som jeg aldri gjør før, og da tar ting på sparket. Bygging og sånn generelt, tar jeg aldri på sparket. Jeg bruker alltid å bygge ting på singleplayer-verden før jeg bygger noe. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ok, den går fint, den går veldig bra. 1, 2, 3, der, prøv å få litt symmetrisk i alle fall. 1, 2, 3, og tar vi den siste borte her vi. Kjører på, 1, 2, 3, og der vet du. Selvfølgelig så plasserte den fell borti der. Men yes, da har vi en. Da har vi i alle fall brygget her. Så vann under, det kommer nok til å bli. Det skal i alle fall bli det. Her tror jeg kanskje jeg skal ta og lage en vegg. Blir det kanskje her da. Her kanskje tar jeg og lager litt hus, men i alle fall en liten fiskebutikk. Kan godt være at jeg tar og gjør det. Det tar jeg i alle fall å gjøre offcam, for jeg har null og niks. Ingen verdens anelse på hvordan jeg skal lage den i alle fall. Men, det skal få til. Vi skal ta og gjøre det. Der, vet du, i stedet for å gjøre det der, det er så veldig plain, det er så veldig kjedelig ut. I stedet for å gjøre det der, tenker jeg kanskje å selge sette opp en fence her. Nei, søren, det var litt feil. Der. Så vi får i alle fall en liten variasjon på det vi bygger. Så ikke blir det samme, det samme. Så nå i alle fall har vi en liten variasjon på det. Det kan også være en idé å sette opp fence her sånn faktisk. Det kan også være en god idé, så vi ikke detter ut. Selvfølgelig så ønsker vi at vi alle sammen skal være trygge på land og til vanns og hele pakka. Jeg ønsker at ingen skal lette ut og dø, men det her er Minecraft. Vi må være litt sånn, altså, hallo, det går bra. Ja, kanskje litt overrevent med det her. Kanskje litt overrevent. Vi skal i hvert fall komme oss opp på en eller annen gang. Men her kan jeg for eksempel ha det. Her synes jeg det passer fint. Her kan det passe ganske fint også. Ellers så kan vi faktisk ta oss og gjøre sånn her sånn.
Nå får jeg jo det med en gang jeg bygger. For i stedet for å ha det i den stilen her bare, så tar jeg og har det med to bloks, for jeg elsker å bruke to bloks. Det er, altså, å lage en kombinasjon av ting. Der har du meg. Nå er jeg liksom så gira på å lage med kombinasjoner. Jeg er så gira på å lage med andre farger. Ikke bare én farge, men i alle fall to farger. Og ja, vet du, det blir så bra. Det gjør det. Skal vi se nå, kjører bare på. Nei, ikke, hvorfor gjør den det der egentlig? Er det for at jeg trykker på tab, eller hva er det der grunnen for? Er det noen som vet egentlig? Er det for at jeg er for langt ned, eller hva er det grunnen for? I don't really know. Der, ok. Vi trenger selvfølgelig mer av denne lyse vuden her da. Siden det har vi ikke nok av. Og så kommer vi selvfølgelig så går opp her, så vi må ned i alle fall på en brygge som blir her. Ja, det blir i alle fall ut sånn her. Blin. Men hvor lang uten skal være, det blir jo et annet spørsmål nå. Så skjer, nå kommer det jo zombies eller pakka. Jeg ønsker ikke å ha sånne creepers og så, sånne her på plassen min, på eiendommen min. Jeg må i alle fall begynne å lyse opp hele byen. Det er noe jeg ikke er flink nok på. Det er å lyse opp ting. Der, nå ble det jo helt borti hit. Dette skal vi ta oss og fjerne. Samt det her. Går vel en langt ut sånn, det gjør det. Der. Og så må det bli 1, 2. Skal vi ta symmetrisk eller? Skal vi ta gjøre sånn her i stedet for? 1, 2, 3, 4. Tar den 4 her. Sånn. Der. Så blir det ikke her da. Eller kanskje du skal ta et tre ut. Kanskje du skal ta oss og gjøre det. Ja. Ser jo litt annet bedre ut, spør du meg. Ser litt annet bedre ut. Sånn der. Tar vi bare og forlenger den her med toa. Der. Og da har jeg den. Da har jeg den, vet du. Setter vi opp fences her. Opp. Og ja da. Og ja da. Der. Da er vi egentlig å rulle. Da, vet du, jeg synes det her ser bra ut, jeg. Jeg synes det her ser veldig bra ut. Jeg liker designet på det. Den første gangen så er jeg faktisk fornøyd med noe jeg tar på røde rappen. Det... Jeg tar alt sammen på strak arm. Det er ikke jeg er ikke vant med å gjøre det. Men det er noe jeg kjenner dypt inni meg nå, at det her kan jeg bli vant med å ta alt sammen på sparket. Det kjenner jeg altså. Det var en god følelse når det virkelig har vært fornøyd over det. Nå er kanskje ikke det å lage en brygge av det aller vanskeligste heller, men... You guys get it, okay? You guys get it. Noe gjør vel det, tenker jeg meg. Sånn. Der, den skal to ut nede. For da får jeg i alle fall liten sånn... Nei, søren, nå gjør jeg feil. Nå gjør jeg feil. Nei, ikke gjør feil, Fredrik. Don't make mistakes. Der, sånn. For da har jeg i alle fall en liten sånn krok ut, eller hva enn jeg skal kalle det. Det blir i alle fall... Yeah! Det blir i alle fall noe sånn her. Der... Walkfans, whoop. Og der er jeg fornøyd. I am very happy about this. Men jeg, vet du, jeg synes gjæret kunne ha passet seg egentlig her. Beklager for å si det, men gjæret kan faktisk ta oss og passe seg ganske fint her. Når jeg tenker over det. Gjæret kan passe seg ganske fint, i alle fall på brygget her. Nei, må ikke du stikke av, ikke stikke av, ikke stikke av. Ikke ta og stikke av fra meg. Det får ikke lov til. Jeg vet ikke helt hvor det her fører han til heller egentlig, så vi kan egentlig bare ta og sjekke det ut. Fordi at jeg kanskje skal begynne å bygge borti her også. Det er veldig masse jeg har lyst til å gjøre, altså, når jeg tenker over det. Det er faktisk ganske masse jeg har lyst til å gjøre. Ja, det blir jo egentlig ganske bra det der. Det blir jo egentlig ganske fett. Så blir det egentlig å se på hva slags design som blir her. Kanskje jeg skal ta... Det passer ikke helt med dørt inn her. Hvis jeg tar og setter opp en vegg her og en... Når jeg er her, så kan du vet, jeg kan ha en kista av et eller annet slag, noen lagringsting i alle fall, med noen plass. Men det er så usikkert. Det er så usikkert. Jeg er så usikker på hvordan jeg skal ta og fortsette på alt det her akkurat nå. Men, jeg skal i alle fall lage meg noen flere Workwood Slabs. Og ta og fortsette her. Her kommer det til å bli sikkert en del. Her kommer det til å bli en liten fiskehandel, fiskeshop eller noe sånt. Har de villeste ideene, altså. Har det. Har de rareste ideene. Det kan du skrive ned på. Jeg tror det er veldig lite folk som er ganske like meg. I hvert fall når det kommer til sånn her. Der.
Sånn. Superb, sier jeg bare. Superb. Og så fortsetter jeg den her. Og det samme skal sikkert jeg gjøre. Tre tenker jeg å ta på meg her. Tenker også å ha en del stairs. Jeg vet ikke hva jeg trenger stairsen til egentlig. Nå bare lager jeg stairs for å lage stairs. Så det, Fredrik, hva gjør du nå egentlig? Er det her noe lurt? Men jeg tenker igjen. Nå, jeg skal få ta også bruk for trappene. Jeg skal ta og gjøre det. Der. Sånn, vet du. Det blir ikke noe så bra det der, vet du. Det blir det. Der. Der, vet du. Alright. Hahaha, det blir så bra. Det blir så bra. Det blir så praktfullt. Der, hvor langt jeg hadde han egentlig? Jeg hadde den på 1 her, hvor jeg egentlig må ta og... Her er den på 1. Der, så begynner vi med en slabber. Etterfylt med en blokk, etterfylt med stair, og så går det bare nedover, da daler jeg bare nedover. Men jeg ønsker å ha en liten bra avslutning på det her. Sånn, der. Avslutter med en stair, og der har jeg den egentlig. Kanskje det der så litt, kanskje litt tett ut egentlig. Hvis jeg tar og gjør sånn... Her, ja, det ser ikke så veldig mye bedre ut egentlig på den måten heller. Men gjør jeg sånn i alle fall da. Så ser jeg ikke så veldig... Altså her daler den ganske fint ned. Men gjør det, jeg kan... Vet du, jeg gjør det samme her på andre siden. Jeg tar og gjør det. Jeg tar og gjør det, sånn. Her er selvfølgelig tatt den da, men der. Nå har jeg gjort det helt feil. En blokk. Og en opp. Så er selvfølgelig... Her har jeg gjort feilen. Vent da. Ok, den går der. I alle fall med en gang sånn slab her. Så her har jeg gjort feilen. Der. Slab. Og så er det stone brick. Og så går det en stair rett ned her. Etterfylt av en blokk. Og så en slab. Da må det være riktig. Ja, det er riktig. Det er så bra. Det er så bra, gutta og jenta. Det er så bra. Ja, det er så veldig bra. Det er så supert. Veldig, veldig bra, veldig bra, veldig bra. Der. Sånn, så blir det vel å fylle med her igjen med Oakwood Slabs. Så ser vi ikke noe hvordan litt av min jobb er, hvordan mitt arbeid er. Men det er veldig fint når du krasjer flere ting med den samme sorten. Der. 60. Har en god del... Ja. Se her. Supert. Eller kanskje det så litt bedre ut med at jeg ikke hadde dem her. Sånn som det her. Men det er noe som sagt. Det er noe hvordan selv du ønsker det. Så har vi her også. Her må jeg selvfølgelig ta og plasse med dørt. For her må det være dørt. Her må det være det. Der. Sånn. Da. Ok. Hedersveggen. Må kanskje la det samme på andre siden. Så jeg får en fin preg på det. Så da, vet du. Det ble en fin brygge. Jeg skal ta og avslutte episoden på brygga mi. Skal ta og gjøre det. Skal ta og hoppe opp her. Sånn. Klart. Skal se. Skal klare å komme opp på toppen her nå. Der. Og så... Wush, wush. Der. Og da må jeg si... Egentlig så må jeg si tusen hjertetakk for å se på episoden her. Det var faktisk ganske spennende. For, i hvert fall for min del også. Bygg på reddrappen er ikke noe jeg er vant til. Nå ser jeg faktisk en idé på hva jeg skal gjøre. Jeg gjør det. Åh, jeg må bare gjøre det oppgaven etterpå. Men yes, jeg må si tusen takk for å se videoen her. Ta gjerne og legge en tommel opp til gjerne, og legge en kommentar til gjerne, og så abonner. Ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, whatever. Ta gjerne og så gjør det. Jeg blir i hvert fall kjempeglad. Det skjer noe for at jeg har et stort smil på munnen min akkurat nå. Så du får ta og så gjør det. Du får ta og ha en riktig god dag videre. Så får jeg håpe at du koser deg. Du får ta og så gjør det. Det er onsdag, folkens. Det er soen. Det er... Kan ikke måle meg med noe annet. Det er bare perfekt. Det er, for å håpe at det ikke er en dårlig dag i dag. For å håpe at det er en fin, veldig fin dag. Hvor du har tid til å være ut. Tid til å kjøpe videoene mine. Tid til å ha det kjempepartig. Men yes. Ta og ha en fin dag, folkens. Ta og ha en fin dag. Så snakkes i morgen med en ny video. Vi gjør det. Så yes. Ok. Ha det bra. Woo!